Ja, i dag så skal jeg på en kort ettermiddagstur, faktisk, klokka over 12. Jeg skal opp i et område rett ved oppvekstområdet mitt, det vil si, oppe på Akkerhaugen, som heter Hellås, og over til en plass der som et utkiktspunkt da, som jeg tenkte skulle ta en tur til. Så får vi se. Her har vi en gammel steingard, som er flere hundre år gammel, som da markerer grensa til garden i sin tid, i hvert fall. Her ser det ut som jeg må gjøre litt vegerydding. Denne stien her er det nok hjorten som vedlikeholder i dag, tror jeg. Det er en gammel driftsvegg, en hestevegg, for å ta ut tømmer. Men det er jo bare en turvegg i dag, selvfølgelig. Det er ikke så mange som går tur her, så jeg tipper at det er hjorten som sørger for at stien er oppetråkka, rett og slett. Nå kom vi opp på et berg, eller et svaberg i skogen her, som bare vi kaller for berget. Det ligger på en ås som jeg kaller for Hellås. Befinner oss nå på den nedre Hellås, øvre Hellås. Det ligger rett bakom, skillet der er en forkastning. Hellås har selvfølgelig navnet sitt i forhold til at det er mange løse steinblokker og heller innpå her. Sikkert mange som har blitt hentet ned til bygda og bruket til grunnmurer og helt mulig slike ting opp gjennom åra. Så jeg vil tippe på at det er forklaringen på det navnet. At det er hit og rester for å hente heller. Her henger det et rådyrkranie. Rådyrbukk. Den vesle vannpytten her bak meg heter Dåpollen. En dåpoll, det er en liten vannpytt, rett og slett. Og flertallsformen er dipler. Så i bygda her så har vi vatten som kalles for diplan, blant annet, som da er to sånne små vatten som ligger nedenfor et større vatten. Og denne er dåpollen bak meg da. Og sikkert flere andre eksempler på det samme, vil jeg tro. Det her er det... Ja, det er jo en
forkastningen til rett bak meg her, så det er jo da vatten som samles opp her, rett og slett. Tørker vel inn på de verste tørkesomrene. Litt usikker på om det har noen særlig betydning for dyreliv, med tanke på salamander og slike ting. Jeg har ikke sett noe her. Jeg tror at den blir båndtæla om vinteren og litt sånne ting, så jeg har vel mistanke om at den er litt uegnet til slikt, men jeg er ikke sikker. Ja, det ser ut som jeg trenger å sette opp litt nye stolpete skilt her nå. Det er mye som følger sånne stier som hjortene har laget. Det er at de må ha litt lengre bein enn en annen. Så var det 4 av dem, ikke 2. Nå er vi oppe ved noe som kalles for Langemyr. Og da er det nok en forkastning litt lenger bak her. Og på nesa den så ligger det en myr, som ikke er så brei, men forholdsvis lang. Og der ble det høyt for ca. 25 år siden, tenker jeg. Og den stien som da gikk gjennom det området der, den nå ble da selvfølgelig forsvant jo da i høgsten. Så da har det blitt lagt, da har hjorten egentlig laget sti utenom. Så den er ganske grei å følge, men de har jo litt enklere for å krabbe opp kant der og slikt da, så men bortsett fra det så er den veldig fin. Her nå er jeg oppe i nødde igjen på Langemyr. Jeg ser den er ikke så brei, den myra. Men jeg tar det igjen litt lengre da. Uten at det er noe sånn kjempeimponerende lengde heller, men det er i hvert fall stort misforhold mellom lengde og bredde. Da har jeg gått gjennom skogen. Nå siste delen ut til Borgaråsnatten er hovedsakelig på veg og høgst. Vegen har med enda her. Kjenner igjen til bygda der og ta en runde sving opp lia der, så er det tekken enda opp i lia der bare. Så Borgaråsnatten er utover der.
Det er ikke sånn voldsomt stor naturopplevelse akkurat å gå gjennom høgst og slikt. Men til gjengjeld så er det ganske fin utsikt når vi kommer ytterst da, på Borgeråsnatten. Så det er ikke så galt. Det er jo litt sånn plantasjefølelse her da. Siste delen ut mot tuppen, der er det urørt. Så der er det ikke så... Så er det litt mer sånn villmarksfølelse igjen i hvert fall. Ja, det var en del folk ute bare i dag, så jeg filmet ikke så mye. Men det er jo trivelig det at folk er ute på tur. Spesielt disse her koronatidene som er nå, med nå i slutten av mars. Så det er jo forholdsvis tidlig enda i den her smittefasen, må man nesten anta. Og det er rart bare når vi møter folk i dag, så heller noe avstand og passe på slekt. Og ja, prøver å unngå host og nys og alt mulig sånne ting. Vi husker med livet av folk. Ja, det er bratt her. Ja, da har jeg altså vært ute på Borgeråsnatten. Det var 2 kilometers tur. En vei. Skal gå samme veien tilbake nå. Så dette blir sannsynligvis siste opptaket. Begynner det dukker opp et eller annet spennende på veien. Så da vil jeg bare si takk for turen. Og synes du det var en ålreit video, så får du også trykke på like-knappen. Og gjerne delen hvis du føler for det. Ha det bra!